Kjula på deg sammen, og hjertelig velkommen til Skrutt litt hver gang. Skrutt litt hver gang. Skal lære, aldri lære. Jeg er her med Benedikte fra Supernytt. Hei, hei. Og vi er her for å ta en fylketitt på Troms, og vi kan starte her. Det kule dere har laget. Med den greia. Det er en sånn der ellevild greie, og det er sånn, jeg ser den, og så tenker jeg alltid sånn, kulturhus. Garantert. Det, men det heter Polaria, var det det? Et opplevelsessenter. Skranke her. Wow. Det er trær inni Polaria. Det er jo helt spurt. Å, her var det kaker til alle mann. Er det kaker? Ja. Kan du liksom sette deg og spise nå, eller? Ja, bare at jeg ikke er sulten. Okay. Hvis jeg, men hvis, nei, men liksom sånn, hvis du er... Men hva er det sånn som skilt med deg? Hvor så fort er det her ut med? Full av kaker, ingen brokkoli og en møllekiosk. Fy søren. Her er folk som vet hva de vil ha. Her er litt av båt. Det tuller ikke det rommet her, ass. Det er et svært rom! Svært rom. Viktige saker. Og det her er da tre personer som har bygd på en 4-timers tid. Mm-hmm. Det er Los Imponeritos. Prøver deg på spansk, eller var det? Ja, det var litt spansk, vet du. Flip-klippers-isk. Flamsk er jo en ting. Flansk. Ja, samme det. Ja, det var bare tullete. Så videre. Hva er det her for noe? Det her tror jeg er Adolf-kanonen. Ah. Det var en ting som noen bygde. Og det er en kanon brukt under krigen til noe. Hjerteskygge, står det, ja. Hjerteskygge, ser jeg det her. Herlig. Fantastisk. Det ser jo veldig ut som en kanon. Ja, jeg tror ikke det skal være så mange kanoner der, skjønner du? Nei da. Nei, ja, ja. Så er det en svært bygg her, da. Skal man ta gjette på et kulturhus? Kulturhus/bibliotek. Det er mye fine kulturhus her. Utrolig hvordan de klarer å bygge noe så. Se hva de vinner, da! Ja, veldig. Men hva kan dette hete, man tror? Skal vi se. Yes, det her er Kunnskapsparken i Finnsnes. Mm, og se på vinduene, på detaljene. Ja, fordi det så vi da vi søkte på internett, at det er sånne vinduer farge med sånn farge. Ja. Og du ser de har vært veldig detaljerte inni her også. Se de bøkene de løpte på. Å, fy søren, det er mye arbeid det her, altså. Ja, det er det. Og denne Kunnskapsparken, den ble bygd av en gjeng på 10 stykker. Og det ser du, du kan være... Det var fest her, da! Ja. Men jeg tror du kan være glad at de var så mange, fordi det er mye blokker å plassere her. Og da regner jeg med at det er... Nå har jeg jo ikke den informasjonen foran meg, men at det er en gruppe. En klasse, eller en fritidsgruppe, eller noe sånt nå, som har bygd den. Så det forekom. Men du, når det er så mange, når man skal bygge noe så stort, altså, når man planlegger det, altså, er det sånn, du tar på deg det ene rommet, det andre rommet, fordi plutselig kan noen andre begynne å bygge på noe... Du har tenkt at det skal være annerledes sånn, jeg skjønner ikke at de får ja, det til. Ja, altså, det her snakket vi med de som har bygd Ishavskatedralen om. Ja. Og de har et system, de følger, liksom. De har en plantegning, rett og slett. Ja. Så, og den kommer vi jo til snart, den er også veldig imponerende. Først har vi her et reinsdyrskip. Det her er de heftigste seilene jeg har sett, altså. Det var en brei båt, ass! Så er det rett opp i ratata på... Neida, der det blir bak. Og her er liksom halen, er det... Å nei, jeg synes det er gøy når du plotter under et lite rumpull. Ja, det er min type humor, og jeg er en 27 år gammel mann, så det går an. Her, vet du. Sjekk her, da. Her... Ja. Born to be a king. Og... Ja, det er laget, liksom. Ja, det står jo her, det står byggleder, bygger, og så står det ingenting, og så står det og board to be a king. Ja. Men det reinsdyrskipet er bygd av fire kompiser. Mm-hmm. Fra Troms et sted, da. Så det er veldig kult. Og her, vet du, har du Ishavskatedralen. Se. Skjønner du, eller? Det her er sykt heftig. Det er helt vilt, det er det der. Se utenfor, hvor fint ja, det er. De har ikke spart på kryttet, for å si det sånn. Nei, det har de ikke, altså.
Og den her har vi jo en... Jeg har ikke lyst til å bare hoppe inn og bare ja. Gå opp. Vi skal ikke, trenger ikke bruke så lang tid på den nå, siden her har vi jo egne videoer liggende ute av at vi går gjennom denne sammen med de som bygde dem. Men de kunne fortelle at de har plantegninger. Vi fikk bilder av dem mens de bygde det enormt kule byggverket her. Og da hang det tegninger på veggen bak dem. Så hvis du skal bygge så store ting som mye av det vi ser på her, så må det være ekstremt nøyaktig. Og det går ikke an å bare plassere blokker. Så det her er ekstremt imponerende. Det var den. Skal vi dra litt videre inn her da? Vi har faktisk også en video ute hvor vi får lov til å sprenge hele med dynamitt. Det var veldig artig. Her tipper jeg vi har en gård, ja. Kan ikke det stemme, tror du? Jo da. Skal vi se. Ganske svær gård for meg. Ja, ganske mye forskjellig som dyrkes her. Både gullerøtter og... Her kan du... leve selvdyrket av dyrka varer. Ja, her kan du virkelig... Her kan du virkelig droppe over her på butikken. Hus her. Jeg ja, det glemte jeg å si. Ishavskatedralen, den, ja. Den er bygd av en familie på seks, og nå er vi da på en gård, og det er 11 stykker, så det tipper jeg også er en sånn gruppe eller en klasse. Mm-hmm. Eller noe sånt nå. Nå er akkurat din stabbure, jeg tror det var stabbure. Ja, her står både bilen og traktoren og båten. Så her er høyballene, ligger klare, er det ikke det? Skal vi se om vi kan hoppe ut her? Det er litt gøy. Oi, sånn hjelpes meg. Der ja, tjoho! Ok. Ja, så det her er jo gård og alt som hører gårdslivet til, kan du si. Tror du det er... God plass til å bo og mye høyballer. Bygget noen dyr og sånn, eller? De har bygget liksom en hel gård, ass. En hel gårdsplass. Jeg drømte jo om jeg var liten ute og på bondegård. Jeg er så bare hestig. Naja. Men det er... Ja, så flytte inn der. Det har ikke gjort masse noe, ass. Da mener jeg med litt jord i tillegg, da. Det er ikke så... Ja, det er gøy. Ja, fordi her er det jo mye sånn at det er bygd ting som finnes i det virkelige liv i Minecraft. Det var gøy å gjøre det på andre måten. Her tror jeg det er en gammel bakrom. Ja. Var det ikke det? Ja, bakrommen i stein. Den var svær. Det var mye. Her kan du bakke mye pizza. Historie, fakta. De hadde to ovner i hver bygd, og det var plass til 60 brød. Oi, i hver ovn. Yes. Når fiskerne skulle på havet, så dro de til en ovn og stekte 60 brød. Alle bygda kom med deg til brødene. Ja. Fy søren. Det er ekstremt varmt. Her er den ekstremt varmt. Au! Nei, nei, nå brenner det oss opp igjen. Tjoho! Nei! Godt å være i creative mode, se. Når vi stekte brødene, brukte de å fyre i ovnen 4 timer. Så slukket de flammene og stein rundt ovnen var varmet opp. Så stakk de brødene inn i ovnen og stekte dem i 30 minutter. Ja. Fisøren, så det var det fiskerne gjorde da. Hvem er som har laget det her da? Det her er... Jeg har altså piler til alle faktaen. Det, den bakgrunnen er laget av 4 kompiser. Ja, ja, ja. Og her er det bord og... Klart å spise reist fakla opp, sånn heter. Ja. Mange som har laget fakler. Ja, mange som har laget fakler. Mye fakler. Ja. For å pynte opp og... Da... Hva er det her for? Dette. Er det... Ja, dette var spennende. Yes. En liten Minecraft-hemmelighet. Ja, en liten hemmelighet. Noen har bygd det. Ja. Men jeg synes den er veldig kul, men jeg er ikke helt sikker på hva det er. Så det er ikke jeg vil. Men noen har bygd det, og bra jobba til dere som bygde det. Men nå har vi jo ikke sett på nordlyset. Det må vi prøve å finne. Her er nordlyset, vet du! Der, ja! Ah, det er så rett å gå forbi. Her har du tatt glowstone og pakket inn i glass. Og da, sånn så blir det nordlys av! Herlig! Ja, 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 ja. Kule greier, og det var da... to drevne venner som hadde tatt hånd om det. Det er to stykker, det kan jo være en familie. Altså var det Alf-kanonene, og så alt annet har vært innom. Ja. Men her
Yes, så det her tipper vi da er Jekta skole, og det er et svært, svært bygg, fordi man ser på vinduene til Jekta skole at de er røde. Ja. Det var en observasjon du gjorde, det var godt observert. Et svært, fint bygg, veldig. Og bra jobba til dere som har gjort det. Det var det vi hadde for Troms. Jeg håper ikke vi har gått glipp av noe, det tror jeg ikke vi har. Hva var foran der, forresten? Det er på andre siden av elva. Det er for en annen gang. Så, jeg bare tar noe svar! Så tusen takk for nå. Det var hyggelig at dere så på. Det kommer mer. Ha det.